Vi får hoppe inn på setet siden og laget til, ja, det blir vel Joakim sitt lag, det nå er Lokelars sitt lag på en måte. Ja, Edvard og gjengen. Ja. Ja, Kristina mot B, Manti ser ut som går B han også, sykkelblyant Heimis Lokelars mot A-main. Kristina tidlig ute og skyter litt mot B der. Skal vi se, også teppelukt ute i caven der, ja. Og utfordrer Manti, Panti og Kristina. De var 4B, så... Så men, ser vi at Hoppin, han lukta luntas. Han er på vei inn på A. Har rotert inn fra midt til A. Og får en start på Hoppin. Der er det to fine dobbelt headshot, altså. Sier Heimis, dette var langt, men ikke lenger. Panti mitt møter teppelukt på plass. Fy, for et skudd av Ingrid der. Manti Panti blir klemt inne og har ikke sjans. Det ser jo ut som at Hoppin har gått i seg selv etter forrige match da. Ja, han må jo bare det. Det er jo pur ung, full av talent. Det bare bugner over av talent, og så velger han å kaste det bort på Valorant og andre ting. Ja. Er helt utrolig. Det er egentlig en sørgelig historie. Det er som piken med svovelstikkene, rett og slett. Ja. Her får vi fullt A-pusher ute. Her skal de... Oi, oi, oi. Ja, Skjøbler har gått inn i småken. Kommer til å gjøre det stort her når Skjøbler. Får første. Får andre. Oi, oi, oi. Tredje. Her må vi jo... Og så kommer Manti Panti med en rifregg der, men Skjøbler har gjort jobben, han har gjort den skaden han skulle. Ingrid på kjempeflank bak allerede, for Kristina, og så er Manti Panti der igjen. Oi, Ingrid er på fire, on fire i dag. Oi. Ja, men her er autodirektøren, er ikke helt, så jeg må trykke litt innimellom her selv. Jeg skal prøve å si fra. Ja, Den henger, men det er fint du ser få litt oversikten der. Ja, ny runde, alle full by her nå. Vi har en hagle på setsida. Den skal vel rett inn i caven, regner jeg med. Ja, Ingrid og Hoppin spiller sammen i midt. Skjøbler er av ankret, mens Herman og Teppelukt er... Joakim er oppe på B-site allerede. Rett inn, møter der. Herman, vinner den lett. Der står det en i cave og blir tatt. Ned. Men de har fått bomba. Heimis, Manti Panti er på A. Manti, det er ikke sånn vi vinner runder. Du må på site og hjelpe gutta. Feil site er du på. Guttene og jentene. Guttene og jentene blir det, ja. Og... Dobling fra cave. Lukter Kristina. Og så kommer Manti. I tidsnok til å gjøre det helt store. Ja, Manti vil skinne. Tepplukt, det er jo selvfølgelig Rambo. Rambo. Ja da, jeg husker for nå, det er bare lenge siden jeg har sett han og brukt den ikke. Ja. Fint spilt da, Joakim der. Får overraskende bare en på B-site der, men får en fin åpning. Går ned fra caven der. Manti, Loke Lars, Kristina rett ut midd. Kommer til å møte Hoppen, Teppelukt og Ingrid i midd. Det er 3-3 i midd nå. Får vi se om T tør å gå ut da. Oi. Gjør det, men blir jo bare skolert der, Lars. Så er Kristina der på rifregg og får hopp inn på kjøpet. Skjubler fra cave. Nei, fra donut, mener jeg. Står bare og holder. Bra spilt av Skjubler opp imellom cupen så langt da. Ja, det er fint at T nå så bare roer ned. De har gjort den skaden de trenger. 4-2. Bare samlet seg Heimis litt alene med bomba, men er jo... Trygg mot T-spawn der. Nå piker Skjubler Red Room, og der blir han spottet. Herman får Kristina. Plutselig så blir det spennende nå, hvis ikke sykkelblant er her på rifrengen. Så ser vi at Skjubler har rotert over til B, mens alle tre terror er på vei mot B. Den naden. Men der sykkel går på en stjernesmell. Bra spilt av Herman der. Gi faktisk vekk den AK-en også til Skjubler da. Skjubler alene mot to.
Her roterer jeg bare full fart midd mens det står igjen 1B da. Ja, Mantipanti står i smoken og bare holder skjubler litt i øra der borte, mens Seimis får planta bomba på A. Og der hører han at han begynner å springe. Ja, Mantipanti hører dette, vet du. Det er jo bra. Smart spilt. Ja, sett opp Manti som en lurk, det er jo også en versjon. Han pleier jo egentlig å være litt sånn aktiv spiller, han. Ja, Ingrid oppe på 7 frags på de 4 første rundene. Kjempestart. Ordentlig, ordentlig fine skudd. Ja. To trivelige, ivrige bjørner i studio får vi ha hacket. Deilig. Manti vinner den over Ingrid. Koselig, koselig. I midt. Oi, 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 Kristina. Hoppen også ned i midt. Det er litt for optimistisk, den piken der, Hoppen. Han var jo blitt tagget litt også, så... Han er jo så god at han spiller med... Han må få ting til å flyte og hoppe inn, og da når det flyter for å hoppe inn, så bare hitter han på alt, og det er det han prøver å gjøre nå. Prøver å spille seg inn i den flytsonen, og så går det sånn som det greiene der, og da blir det litt trått. Ja, men jeg tenker du er veldig inne på noe der. For hvis ikke hoppen kan spille aggressivt og litt på, så funker det ikke for han. Men det er klart, det krever jo litt av laget hans i så da. Ja. De skal følge på. Sykkelbliant inne, jeg tipper det er sykkelbliant som styrer laget der nå. Er kjempe rutinert og god, rolig til å kåle og holde laget på plass. Vi Loklars for skjubler da, Joakim. Ja. Går en fin spam der nå, Oskar. Eller jeg skal prøve å bruke Nika, sykkelbriant. Ja. Ny, fin runde til T. Ja, fin runde. Ja. Gjør den skatten skal, og så får du en dobbelt kill i midten i starten. Og så tar de B-siten kontrollert inn på runda. Eivind, eller Teppelopp, får ned noe økonomi. Nå får vi se hva de gjør da, om de bare fortsetter å jobbe på samme måten. Ja, Sete vurderer om de skal forskjell eller ikke, og så ender det opp med at de kjøper ned til 2000 cirka, så det er 5 nade, så de kommer til å gå i hvert fall 3-4 av de i min. Og der får de dobbelt nickel i midt der. Hoppin og Ingrid for hver sin, det er kjempemoro, noe sånt. Hitter Kristina Heimis, vet da at da må det være enkelt å ta B, men der er Rambo. Og så ser vi på mappen nå at CT-ene kommer svermende til fra alle kanter. Herman på kjempeflank kommer til å møte sykkelbliant nå. Er sykkel klar for det? Han er jo det. Ja, det er sånn, han er så rutinert, vet du, at det... Ja, han er også kjemperutinert, så de kommer til å spille rolig og forsiktig og prøve å se på den. Åh, så blir det tredet frem og tilbake. Heimis alene nå mot Ingrid Hoppin, og det går ikke. Det er en kjemperunde av hele CT-gjengen, altså. Kommer der med 5 nades og fikser den runda der. Jeg er litt synd for Eivind der at han må reloade akkurat etter han har gitt bort den M4-en. Hvis ikke så hadde de jo ikke gått ned der, tror jeg. Ja. 3-3 da. Det her er jant. Eivind kjører, eller altså Teppelukt kjører en AVP mot B. Ingrid Hoppin pusher rett ut midt, og så ser vi sykkel Kristina og Heimis. Har lyst til å ut midt, Loke Lars og Manti også, sent ute fra spawn, ser ut som de, her tror jeg oppskriften er en A-splitt av noe slag, prøver å komme seg inn, og sykkel får en dobbelt i midt i donut. Da er Schubler siste skanse før bomba går ned på A-site. Han pleier ikke spottet, der blir han sett der, akkurat der. Jo, Loke Lars har fullstendig kontroll nå. Ja. Den infoen har gitt, det er plutselig 5-3 nå da. Her må det jobbes. Ja, kjempemoro når det bølger frem og tilbake sånn. Får ikke med seg den AVP-en der, Schubler. Rambo har en AVP. Kommer seg til T-spawn for å save den. Eller i hvert fall ned mot T-spawn. Ja, viktig det. Og Herman har lyst til å gjøre så mye skade han kan. 1-1. For 2, oi, oi, oi. Går ned.
Ja, Joakim får også tak i en AVP der. Bra jobba. Ny runde da til T. For det er litt sånn brokeback-økonomi på Z-sida nå. Vi har en AVP, forser opp en M4. Kanskje det kan droppe C nå da fra Ingrid. Kanskje droppe en SMG, kanskje. Ja. Det blir Deagle på Hoppin. Og en ny Deagle. Det her blir... Ingrid og Hoppin rett ut midd igjen. Har bestemt seg for å ikke la T få midd uten en kjempefight. Og oi, de der hitter du vanligvis alltid på Hoppin. Ja. Så går Ingrid ned til Manti. Vi ser nå om Manti greier å komme Hoppin. Det gjør den, vet du. Bra spilt. Jamt godt spilt av begge lag, egentlig, synes jeg. Ja, ser vi på minimappen nå at Herman roterer over til setespån. Fire terrorister er på vei opp i rampen, og B-site er helt åpent. Det er mesterlig spilt av Mantipanti i midt, som trekker over hele setelaget til midd. Og holder rotasjonen. Og får nesten ned Eivind og... Og hvem andre var det som var i midd der? Det var vel Herman, var ikke det? Nei, Schubler var det. Herman Schubler, ja. Og Schubler, ja, de saver bare, det er vel kanskje greit. Ja, Ellie er ute etter skryt i chatten, og det synes jeg faktisk hun skal få litt rann av. Jeg synes ikke det. Gjort en fortreffelig innsats i GP-cupen med step-ins og program og det ene og det andre. Ja, jeg har det. Også, men sånn, det som skjer i midt med Ingrid og Hoppin, de tar over midt, og de rundene som de får til... De har ikke tatt over midt. Nei, men de rundene som de gjør det. Ja. Som CT tar midd og vinner den duellen, så vinner CT runda. Mm. Og de rundene de taper i midd, så vinner T runda. Så det er mye som står og faller på det som skjer i midd. Og nå ser vi at det er 3T på vei rett ut midd. Hoppin alene. Kjempesein ut. Men få med seg Mantipanti. Det var sånn nesten halvflasja der. Og AVP-en bommer, og Hoppin... Joakim versus Hoppin nå da. Litt. Eivind ser kjempelukt, du får den forheimis der. 3-5. Seta har fått en kjempestart. Nå ser vi at Schubler er alene på A. Og står der bare med en SMG da. Alle tre. Hoppin og Ingrid kommer tidlig på roteringen hvis de får beskjed. Altså, Schubler bare slipper inn på site. Den er fæl, den posisjonen der. Altså, det er en sånn, vi kaller det en jordskjøttspott, ja. Oi. Bra lest av Hoppin her. Vi får se, der er Hoppin og Schubler. Kjempe crossfire ble det der fra når Hoppin kommer inn der. Gjerne ta og mute de der svenskene i chatten her, spesielt han som begynner på Jodd og slutter på Esperere. Alla Jesp. Grønnås også. Det ordnet seg Grønnås, så... Ellers takk, du er litt full, treig. Full B-rulle fra T, sier jeg her nå. Rett opp ramp. Fire stykker rett opp ramp. Herman alene blir løpt rett ned. Vi står hans med util i handen der da, og det er ikke bra. Tidlig rotering fra CT inn cave. Kristina får hopp inn. Oi. Blir refragget der. 3-3. Bomba nede. Fin aid. Manti dunker med Ingrid. Han gjør det. Kjempestert av Manti. 10 frags til nå. 3-2 igjen her nå. Bomba er jo planta litt sånn kjeikete te, men det blir vrient, Schubler. Ja, det gjør det. Supersolide Heimis som får med seg... Og han er low, og han går... Og så får han en til på målen der. Ja. Bra det. Ja, hyggelig å se at du er her, Grønnås. Det er hyggelig å ha deg inne. Ja da, 6-4. Det ser ut som det her skal bli et jump game. Forløpig. Ja. Jeg synes egentlig det minner litt om Doug og Elisa faktisk. Den spillingen i midd der som Ingrid og Hoppin har gjort. Ja, altså de er klar over, jeg tror Hoppin er veldig klar over dette her, at alt avhenger av hva som skjer i midd.
Så de velger å spille aggressivt og hardt der. Nå fikk, endte det med en en fregg, og så ble Ingrid tradea, så vinner Hoppin neste. Hvordan får han meg på den vinkelen? Å, det er helt sykt. Oi, oi, oi. Og så kommer Pusho opp igjen. Og her blir det... Hoppin er kommet seg rotert opp. Nå er Hoppin varm i trøya. Rotert opp og... Oi, får nesten begge to. Kristina også, men... Smart av Kristina der. En liten fake der. Nei. Nå blir det timeout. Timing. Timing og gaming. Ja, jeg skulle akkurat si det. Ja, da, de spiller på samme laget. Ja. Ja, altså ikke sånn det laget, men e-sportlaget. Nei. Det er ikke noe gærent i det, Seb, å spille på samme lag. Nei, det er det ikke. Det liker jo vi også. Hva får vi nesten en Fortnite-smokk av Oscar der? Men får vi se da. Ja, den gangen her sånn så holder Poppin seg i Red Room, Ingrid in Donut. Og så går teppelukt ned i Cave. Herman alene på B. Blir nå skvisa fra både Cave og B-ramp. Har smoket ut Heimis og Lokelars B-ramp. Sykkelblyant mot Oscar, nei, mot Poppin i midd her nå da. Ja, der kommer roteringen fra Hoppin. Nå de får med seg Packen. Packen lå helt i T-spawn, så det er, han har en, må ta på seg jobbeskoa hvis de skal greie å holde siten frem til han kommer da. Ja, Schubler roterer inn fra CT. Ingrid kommer Fortnite. Jeg ser at sykkelbladet kommer opp med Pack der. Ingrid på... Ja, kunne valgt å gå rampen der. Schubler får en der, ja. No scope. Wow, Herman får en. Nydelig. 3-3. Nå er setene helt smoka ut i shorts, de må gå lang. Alle tre er lang. Sykkel er lov. Får sykkel. Kristina, dobbelt refrag. 1v1. Oi, den ser ut som du hitter. Schubler, det ser ut som du hitter, og så bare går ikke. Skudd gikk av der, men det ble ikke noe suksess, det ble ikke noe innetreff. 5-7 da. Sterk åpning av laget til Joakim Lokelars. Kaller det nå siden ikke Midget er her. Gjør vi ikke det? Altså, nå sitter jeg og leser i chatten. Etter at du kommer med noen sleivete kommentarer, så har du... Ja, det må du tåle, synes jeg. Så har du pratet på oss et eller annet her. Ja. Full bel i rullet. Ja, det står jeg for. Schubler. Spin Cave, ja, møter Kristina, Heimis Manti. Og det er bra forsvar der også. Ja, mye. Fine skudd av Manti der også. Vi ser her om det kan bli til å være et lucky treff mellom den smoken. Sykkel blir han pusher ned for clear og rampen. De har jo packen på site. Ja. Vi kan jo spekke og hoppe inn litt rann, kanskje. Han har 2 HP og en drøm. Nesten tagget Manti litt der. Nå vil vi se da. Der går den ned. Og så er det sykkel som får hopp inn. Og Schubler sitter bare og venter på den lille biten. Sete allerede. Men det, Joakim leser det. Ja, kjempebra lest av Loke Lars der. Ja, det var på en måte en runde som som Team Tilt burde få for å gjøre det, eller for å holde det kjempejemt. Nå blir det, 8-5, og i tillegg så må vel Team Tilt ha en kjempe-eko. Ja, de har ikke råd til å gjøre noe stash der nå. Er det noen digel-greier? Ja, Teppelukt har gjort noen sånne kjøpetriks. Han går vel for en skalt, tenker jeg, neste runde. Ja. Det er litt typisk han. Kristina bare meier ned Teppelukt. Gjør det. Og så har Teppelukta, han har lagt igjen $700 i dobbeltdøren utenfor B der. Åh, se på Hoppin som plukker opp digeren. Ja. Det tror jeg de merker på CT at, oi, har han fått tak i den digeren nå? Oi.
Her ser det ut som de skal rotere litt mot A da, eller i hvert fall mot mid, og se om de kan få klære litt ja. Annet der. Herman og Ingrid kan skvise sykkel, men sykkel er for sterk. Får dere begge to. Oi. Kristina er skikkelig on fire, altså. Ja, det er bra samspill der. Så er det Loke Lars som ordner den. Det er godt at Loke Lars kommer seg litt i gang. Hadde en veldig, veldig, veldig forsiktig T-side. Men... Saga skriver i chattene, bra noen kan skyte med Deagle. Han hadde jo en veldig en løkke igjen på overpass ja. Oppe på A-siten der. Ja, og det ble spydig kommentert av hans lagkamerat. Ja, det er godt ingen ser på det, og det er ingen som så den. Ja. Ja. Det ser ut som det skal bli... Ingrid Schubler ser ut som det er tidlig cave. Kristina møter i cave. Vinner den duellen der oppi. Og så går hun ut og fighter Donut på midt. Hoppin prøver å få til nå mer enn han kanskje skal klare. Nå må de ut og hjelpe Hoppin her da. Kan ikke bare bli stående igjen når Hoppin står der og fighter og får to stykker. Åh, så får Schubler den. Ja. Men når Hoppin spiller sånn som det der, så er laget nødt til å følge etter og bruke ja. Det. Det blir... Hadde jeg spilt på lag med Hoppin der sånn, så hadde jeg bare spurt Hoppin hvor vil du en, og så hadde jeg gått for. Så ja. Wide left and right, så Hoppin kunne... få noen billigere kills. Nå må Hoppin liksom ta all damage'en selv hele veien, og det kunne fått litt mer hjelp der. Ja. Han sto i smoken der, Rainbow, men der kunne vel kanskje Hoppin også kåla at kom og hjelp. Og får en fin backstab der, Loke Lars. Men Schubler, hva skjer? Heimis og Schubler har gått forbi hverandre inn på B-site. Ja da. Nei og nei og nei, det er... Oi, for en timing. Det er en kjempe timing. Ikke begynne å løpe nå, Schubler, så har du det her. Å, fytti for en timing. Der kommer seg inn setspåen. Altså, nå har du... jeg sitter og ser på minimappet. Hvordan de har klart å unngå hverandre. Hvordan de har gått med rygg mot rygg inn B-short der. Og så går han inn i donut, og der kommer han til å møte to stykker. Høri kommer nå vel. Kom igjen nå. Ja, det er synd. Bra jobba av Schubler. Schubler har jo gjort veldig mye sånne plays hittil i cupen, faktisk. Masse fine rotasjoner, eller ja, hva skal jeg si? Lure plays. Ja. 10-5 nå da. Nå begynner det å bli tungt for Hoppin og det. Ja. Da kommer det noe fra Henso her i chatten, at Seb hadde holdt skift bak Hoppin, ja. Og så blander han inn ladd. Ja, beitlåten. Nei og nei og nei. Ja, alle vet jo hvem det er. Ja, da får vi en fight i midt igjen. Hoppin og Schubler rett ut midd. Og så taper de den duellen mot sykkel. Herman får rifleggen da. Og klarer også å få Manti der teppel opp. Og er vi ned til 3-3. Nå, Herman, nå må du passe fra Fortnite. Kristine er tidlig ute bak. Det her er noe som de bør vite om. Nå er det plutselig Ingrid da igjen. Hørte vel det steppet på site her. Men jo da, vi får ned Heimis. Har ikke packen da. De sitter og holder packen. Kjempegod tid. 1 minutt og 5 sekunder. Vi går over og spekker Ingrid litt. Får se hva vi kan få til. Stepper litt, så det kan jo være det at hun blir... Det er ikke vits å gå gjennom den smoken og ha så god tid, men velger å gjøre det, og det... Nei, så ringer de. Så er det Loke Lars som ter Ingrid der, og treffer hodet med en gang, altså. Ja, Ingrid fikk en liten tag der også, tror jeg. 11-5, nå ble det plutselig tungt her, altså. Ja. Men nå må T snakke litt sammen. Kanskje tatt en timeout. Tatt en liten diskusjon. Manti Panti ruver på det andre laget sammen med Sykkel og Kristina. Ja, det er full B-rulle her. Opp. Manti Panti er helt flasha og blir eid, rett og slett. Men Sykkel og Heimis får hver sin. Og så kommer Ingrid og teppelukt. To mot to. Sykkel oss enda en gang. Det er to mot to, ja. Får ned planten i hvert fall, da, og blir tatt ned. Herman får den
Lokalas alene. Få den første. Det blir litt enkelt, altså. Spennende. Går ut gjennom smoken. Det er bra det, Herman. Ja, tøft spilt av Joakim der også. Nei, der er ikke mye redsel. Her får vi en liten timeout fra CT. Her skal de diskutere i et eller annet. Ja. Ja, hva mener du, Seb? Det er jo, det er ikke mye som skal til før det er liksom mål på T, heller. Det er småtteri det går på. Ja, det er det, absolutt. Nå har jo to step-ins i dag, med både sykkel og med Kristina, så det kan hende at de ikke har fått så... Nei, hva mener jeg... Jo, sykkel ja. Og Kristina, begge to har step-in der. Ja. De ser ut til å være AFK med bomba i spån, mens resten av gjengen er... Trekker bare en pause. Der har vi en ny FIU til. Teppelok pusher på OK, vi har fått full kev-kontroll. Hoppin vil opprenn. Ja, Hoppin er litt til, tror jeg. Det er ikke vanlig å gjøre det. Det er greit å spille litt risky, men der blir det kanskje litt i overkant. Ingrid får ned Heimis da. Sykkel står og spammer. Skal ikke få fengsel der. Og Joakim får to mellom smukken. Nok en gang så klarer han å gjøre det nesten helt store. Ja, det er bra spilt. Joakim er ikke skyggeredd i dag. Nei, han er ikke det. Veldig, veldig godt for spenningens skyld at den runde her gikk team tilt til meg. Nå er det jo også ett game til som skal gå i dag. Den setter vi i gang kanskje litt tidligere enn 10. Vi får se om alle på laget... Ja, klokka er jo 10 over halv allerede. Da blir det klokka 10 neste kamp. Ja. Det også blir en risere. Herman og Teppelukt prøver seg ut midd. Og sykkel vil ikke ha noen ting av det. Spammer småken og... Hitter i småken der. Kommer Ingrid også Fortnite. Kanskje de kan klare å skvise midd her nå. Ja, da må Herman. Men Manti vinner den, sykkel vinner den. Sykkel kommer til å vinne den også. Ja, det er jo nydelig plassering av crossfire i midd her nå. Ja. Det er kjempebra spilt. Ja, det skulle vært en flash et eller annet der før. Ja. Vinn og skjubler blir stående igjen. Føler seg klemt inne. Føler seg kanskje litt forlatt. Mangler en klem. Eller en strettrullett. En liten strettrullett. Da hengte, skal vi se, da skal vi kikke litt. Vi kikker på Heimis. Her ser det noe på B. Hoppin tar det. Jeg spekker Hoppin litt nå. Ja. Her oppe på B-site. Men har ikke kontroll på pack. Det er på Kristina her. Kristina får ned Hoppin. Ny runde til CT da. 12-7. Og så er det ikke aller best økonomi på... Ja, vi kan jo kanskje se litt på Hoppin og så... Jeg tror den kan se frustrasjonen til Hoppin på spillestilen nå. Ja. Da tror jeg det er bare W og bang, død. Her er et regn med nades. Bra utilbruk på B av CT her. Hoppin får ned Kristina. Sykkel. Og her blir det tredje i øst og vest. Har fått en dobbelt, går ned. Herman og Schubler mot tre. Herman alene. Får Mantipanti, en med to, en mot to. Må vinne denne duellen her. Og tapen, sykkel, får det siste fregget, 13-7. Og det ser sånn, da ser det rett og slett ut som Team Tilt er ute av køppen. Det er brutalt i lower brackets.